Leis Flåg viste fingeren på Lillehammer. Hun dø for 20 år siden. Far min så det på fjernsynet. Han har vært full siden. Alle fødte og døde. Noen trenger noe å ty på. Noen har sølvskjei i munnen. Andre har kniven på strupen. Uvent blir venn av den fremmede du frykter. Er ingen fiende, men en elsket bror. Ja, jeg har klippet ut og sendt det til statsråd Amundsen, jeg tror ikke han skjønner den. Og sånne som meg burde legges i rør, kjære vene. Hva skal man gjøre med mennesker som meg? Jeg er absolutt åpen for absolutt, absolutt alt. Thank you.